Wow. Wow. Wow, for noen dager. Wow, altså forrige gang vi satt her, det er jo bare en snau uke siden, litt mer. Og da satt jo jeg i denne store røde genseren og prøvde så godt jeg bare kunne å skjule den voksende magen under genseren. Ingen har merket noe. Men nå er katten ute av sekken. Kjære alle sammen, vi må vel egentlig bare begynne med å si tusen hjertelig takk for all kjærleik dere har spredd de siste dagene. Du er så fin, jeg elsker deg. Nei, men jeg har så lyst til å være og snakke sånn. Jeg har jo lyst til å snakke sånn. Ja, jeg vet ikke hvor jeg kan lære meg det. Din mor. Ja, vik i sånn. Vik i sånn. Nei, men det har vært overveldende, rett og slett. Det har vært så mye kjærleik, og vi var jo altså så nervøse. Før vi skulle avsløre dette. Det var så sykt. Vi har jo bygd opp det her selv, da. Sant? 7 måneder holdt det hemmelig, og så skal vi liksom på rød løper og forklare oss. Bare vise det frem. Mm. Nei, altså dette har vi visst om, som Dennis sier, en god del måneder. Men for oss, med tanke på utgangspunktet, som var jo frivillig barnløse, hippura, så var det ekstremt viktig for oss å bare la dette synke inn. Mm. Altså, mens det bare var du og meg og familie og nærmeste venner som visste noe. Yeah. For det å dele noe så stort med offentligheten, selv om man vil ha barn, det er mye det er som prosess. Skjer. Ja. Ja, det er en prosess, rett og slett, man skal gjennom. Og vi tror også, vi er jo alle forskjellige, men vi tror jo at det å dele på en måte nyheten om baby i uke 6, liksom, en gang du finner ut av noe sånt, det er rett og slett bare for tidlig. Ja. Altså, det kan være godt å bare holde det for seg selv, la det synke inn, bli vant til tanken. Og vi har jo trengt alle disse månedene til å bare, ja, vende oss til det faktum at vi to, du og meg, skal bli foreldre. Det er sykt. Oh lord, oh lord. Oh lord. Men hva tenkte du før du, altså, jeg har aldri sett Dennis så stresset før han entret på en måte viksen. Nei, jeg kunne ikke kjenne meg igjen der. Jeg husker, nei, men skal jeg bare, shit, så nervøs jeg var. Men hva var det som gjorde at du var nervøs? Jeg har ikke feiling. Du var nervøs. Ja, men det var det. Og jeg skjønte ikke helt hvorfor jeg var nervøs, for det kjente jeg egentlig nervøs. Mm, nei, på noe ikke. Som helst. Jeg tror det er bare fordi at det har vært noen lange 7 måneder for oss. Ja, det har jo det. Og som Dennis sa, det er jo vår egen feil, holdt det på å si. Altså, vi har jo tatt et bevisst valg på å holde dette hemmelig så lenge som mulig. Men vi trodde jo aldri at vi kom til å klare å holde det hemmelig helt til viksen. Vi visste jo egentlig ikke om det skulle bli viksen i det hele tatt. Men da vi skjønte at vi hadde klart å holde det hemmelig såpass lenge, og at viksen da var like rundt hjørnet, så tenkte vi, søren heller, hvorfor ikke bare liksom vise oss frem der? Altså, fortelle hele nyheten der. Så det ble ganske kult, faktisk. Mm. Og det gjorde vi jo. Vi gjorde jo det. Ja, det var en kul greie. Det var en litt kul greie. Det var litt sånn, ok. Jeg hørte når vi gikk på løret og løper der, så bare hoppet jo, og gispa jo, vet du. Yeah. This is real. Det er et barn inni her. It's alive! Ja. It's alive and well. Så, nei folkens, det har virkelig vært helt vanvittig dette her. Hvis dere ikke har fått med dere til nå, så ligger det en serie ute. Ja, det gjør faktisk det. Ja. Vi ønsket jo å filme, ja, deler av denne prosessen. Først og fremst for egen del, fordi at det er fint å se tilbake på. Og i øyeblikket når du skal fortelle det til foreldre. Så du altså, og da jeg tok testen, og jeg skulle fortelle det til deg. Altså, det er jo nesten sånn at har du ikke husket reaksjonen, har ikke vært for de klippene vi har, sant? Fordi at det var så vanvittig mye som foregikk opp i hodet. I tillegg så tenkte vi også på et tidlig tidspunkt at selv om vi vil holde dette hemmelig lenge, og at dette skal være en prosess som bare du og meg skal jobbe oss gjennom, så er det kanskje fint å dele biter av dette her med vårt fantastiske publikum på et senere tidspunkt. Og så, Dennis! Hva skjedde så? Så er jo jeg ganske god venn med Raymond. Ja. Så jeg gjør en MTG. Nei, jeg heter ikke det lenger. Nei, Nent. Nordic Group. Entertainment Group. Ja. Han er jo en sånn kreativ fyr, som en god kompis av Dennis, som han sier, som mekker litt innhold til Viafree, rett og slett. Ja, og da var jo selvfølgelig, sa jo han at vi måtte kjøre en litt miniserie på Viafree. Og vi tenkte, why not, vi skal uansett lage en liten video til YouTube. Så en liten miniserie ble det, med litt av det innholdet vi hadde filmet. Og det også har jo vært en overveldende respons. Ja, herregud, wow, shit. Herregud, så gøy det her er. Jeg har fått så mye kjærlighet på inboxen min at det er helt sykt. Og vi prøver å svare alle, men det er liksom en gang du har svart en, så kommer det 5 nye. Ja, det er nesten sånn, det blir sånn fulltidsjobb nærmest, men vi skal virkelig prøve å komme oss gjennom alle meldingene.
Og det å se at folk liksom sitter og griner og er så rørt av den serien og sånn, det er bare så utrolig fint. Så vi er virkelig privilegierte og heldige. Det er det. Og folk lurer jo på hva tid om det kommer nye episoder. Skal du fortelle litt om det da? Ja, altså det kommer i hvert fall en episode på tirsdag. Som sagt, dette skulle jo bare være en liten miniserie på kanskje 4 episoder maks. Men det kan være at dette, det blir liksom endringer i det. Det vet vi ikke helt enda, men det kommer i hvert fall en ny episode på Vi er Free på førstkommende tirsdag. Så da er det bare til å tune inn der for å få med dere det. Hva skjer da? Ja, guri, hva skjer den da? Ja, da er det litt sånn... Jeg vet det. Ja, jeg vet det. Jeg må ikke spoile det. Ja, ok. Nei. For å si det sånn, jeg tisser på meg da, det kan jeg si. Ja. Jeg tisser så... Jeg trodde vann gikk. Jeg tisser så sykt mye på meg selv, at det er helt drøyt. Ja, men den neste skal bli far. Hva tenker du om det? Jeg vet ikke, det er jo helt sykt. Jeg har ikke klart å sette håret mitt på plass. Jeg gleder meg jo til å bli dødsgøy. Du blir jo en helt fantastisk pappa. Det må jo det bare. Jeg har ikke noe valg. Jeg blir helt, altså, salig og forelsket i deg på nytt. Når jeg ser hvordan du på en måte, ja, bare tar tak i dette her på en så utrolig fin måte. Måten du behandler meg på, så omtenksom og kjærlig. Og det er veldig mye kjærlighet i vår lille familie, og familiene våre generelt. Og det er veldig fine verdier som vi har vokst opp med. Spread love, sant? Og jeg vet jo at du kommer til å bli verdens beste pappa. Og du kommer til å elske å tilbringe tid med dette lille barnet. Ja, ja, ja. Sant? Ja. Virkelig, altså. Det ble dritkøy. Han er så stolt allerede og går liksom med den der, ja, vi har kjøpt én ting, og det er vognen, sant? Han går rundt med den der vognen inne i stuen. Jeg øver, jeg trener. Du øver? Ja. Det er jo fantastisk. Takk. Jeg vet at du kommer til å takle det. Takk, du også. Og så elsker jeg... Du takler alt. Jeg takler alt. Takler alt! Nei, men jeg elsker også at jeg er jo en kontrollfreak, sant? På hjemmebane så er det veldig lite du egentlig får lov til å gjøre. Det er helt sant. Det er helt idiotisk. Selv på ryddingen, jeg kan bli forbannet for at han ikke har ryddet, men hvis han rydder, så rydder han feil. Altså, vet du hva, jeg har jo issues, det skal jeg jobbe med. Jeg er faktisk klar over problemet, sant? Ja. Men det som er så... Det er tatt av situasjonen for meg, for å si det sånn. Det er ikke bra. Nei. Men det som er så fint her, for sånn som med rydding, så er jo jeg bedre enn deg å rydde. Altså, det er jo ingen tvil om det. Det kan du være enig i. Jeg er bedre enn deg til å rydde. Ja, du er jo det. Herregud, hva er det jeg står og krangler for? Ja. Sånn? Altså, jeg er bedre, jeg er mer effektiv. Men det som er så fint... Du er ikke mer effektiv. Det er du ikke. Hei! Du er ikke mer effektiv. Effektiv? Har du sett hvor fort jeg kan rydde? Har du sett når jeg begynner? Men det er fordi du bare flytter alt rotet inn i ett hjørne. Okay. Det er ikke rydding. Jeg får vekk alt. Sånn? Ikke gidd å ta den krangelen med meg en gang. Diskusjonen. Jeg gidder ikke hjelp. Men i hvert fall, når det kommer til dette her da, og for barn så stiller vi helt likt. Du stiller faktisk litt bedre enn meg, for du har hatt som yngre søsken. Stemmer det. Sånn? Så du har faktisk litt mer erfaring enn meg. Og det er så deilig, for her vil det være altså 100% jevn fordeling. Ja. Sånn? Ikke sånn, nei, du får ikke lov. Fordi at jeg skal gjøre det, for jeg er moren, og jeg er den eneste som kan ting. Sant? Jeg kan jo ikke en drit. Men jeg tror det er også veldig viktig, da. Liksom det der at det er så viktig å involvere pappaen, da. Hvis han er til stede, da, riktig nok. Det er jo ikke alle. Ja, for nå er det som regel sånn at mamma, de blir jo hjemme mens pappaen stikker på jobb, sant? Ja, og da blir han borte til 4 på dagen, så kommer han hjem, så han sliten og går på jobb, sant? Ja. Så har du hele den reglen der, men der er vi veldig heldige. Her er det 50-50, jeg sier! 50-50, sant? Så det barnet skal bli like knyttet til deg som til meg. Ja, litt mer til meg, kanskje. Vi får se. Det spørs jo hva det blir. Og nå er vi jo litt denne der, ja, landefasen etter at dette er kommet ut. Og så er det jo selvfølgelig mange spørsmål dere har, som dere ønsker svar på. Vi skal prøve å få i gang en eller annen spørsmålsrunde, gjerne på Insta Live. Ikke noen som heter det, sånn Insta Story Live. Vi kan også kjøre spørsmål, så dere sender inn spørsmål på Instagram. Og så svarer vi, lager vi en YouTube-film om det. Ja, det går jo også an å gjøre. Så er liksom svarene der ute. Det er selvfølgelig mange som lurer på hvordan det blir med, sant, barn, sosiale medier, den type ting. Vi har mye vi skal ta stilling til nå. Så nå er det bare sånn, wow, hvordan skal vi gjøre dette her? Vi må finne navn til dette barnet. Det er jo en struggle! Wow. Hæ? Jeg vet ikke hva, det har vært så vanskelig det for meg. Det er det med navn. Vi har jobbet i faen meg 4 måneder. Nesten hver dag med navn. Nå har vi nesten bare gitt opp. Ja. Det gidder vi ikke engang. Det er nesten sånn. Ja. Fordi at vi er rett og slett... Det er ikke det at vi ikke blir enige heller. Det er bare det at vi har ikke sånn, yes, det navnet vil vi ha.
Så hvis dere har noen navn, sleng de ut i kommentarfeltet! Kom med alle tips! Tips tas imot med stor takk. Ja, vi kan ikke... alt av tips. Alt av tips. Uffa meg. Nei, det er liksom noen som bare har det dønn på. Også, ja. Noen har jo navnene fra de er så små, sant? Ja da. Men det er litt vilt, fordi at jeg hadde jo en liste, bare sånn 3-3. Tre jentenavn, tre guttenavn. Bare sånn, just in case, hvis det er en lang gang, du vet. Jeg skulle jo ikke ha barn, men ja. Just in case. Så ble jeg gravid, og så er det sånn, nei. Nei, ble ikke noe. Nei. Men ok. Men ok. Vi må bare... Nå skal vi kose oss i London. For vet dere hva? Vi er faktisk på kjærestetur. Og vet dere en annen fun fact? Dette er siste kjæresteturen vi har alene. Bare du og meg. Bare oss to. Vi kan selvfølgelig reise på tur bare du og meg i fremtiden. Selvfølgelig, selvfølgelig. Men akkurat i dette øyeblikket så er det bare øyeblikket, så er det bare oss to. For når vi reiser på kjæresteturen neste gang, så er det en liten som er hjemme hos enten farmor, farfar, eller mormor og bestefar. Eller kanskje noen venner. Kanskje vi skal ha sånn konkurranse. Den som kan vinne og passe ungen vår. Nei, bare... Nei, gud, bare... It's a joke! It's a joke! Vi må slutte. It's a joke! Men, nei, det er veldig spesielt at dette er vår siste tur der det bare er oss to. Så vi skal virkelig nyte London og hverandre. Være romantiske, gå på date. Ja, nå kan vi... Det er lenge siden vi har vært på date. Ja, fy flate. Det er 3-4 måneder siden vi har vært på date sist. Jeg har jo skjult meg under store jakker og skjerf og har jo nesten ikke vært utenfor døren, vet du? Det har vært helt. Vet du hva? Takk for i dag. Tusen takk, folkens, for all kjærleik. We love you all. Husk, hvis du ikke har sett serien, så ligger den på Viafree. Vi legger link til den i infoboksen under her. Kjært. Ha det godt. Ha det veldig fint. Sånn. Ja da, se på det her. Hæ? It's a baby! Inside!